Ja, det ble det. Det var det skulle de. Ja, når jeg, men når jeg sjekket ikke, jeg sjekket i forrige sted, og da skulle det bare være omtrent blå himmel og 20 hele dagen I dag. Med sånne der strikkagenser. Ja, jeg har med denne. Ja. Men en ting som jeg lot ligge igjen var jo paraplyen, for det regnet jeg med jeg ikke ville få noe bruk for. Ja. Sånn det, da får vi bare håpe på det beste. Ja. Ja, hvis det blir regn eller noe, det vet man ikke. Ja, det var litt dystert. Håper det blåser bort. Det hadde jo vært det beste. Spis tilbake igjen fra familien da. Ja. Kom så trygt av gårde og frem fra. Ja, hvor de er det? De har lagt. Ja, vi har bare 3:30 da. Herregud. Vi møtte dem ut for 4, og så ser jeg. Når gikk flyet? 6:30. Det veldig sanne charter. Ja. Ja, det var det sikkert. Så sånn det sånn. Ja, da det jo folk hele tiden. Kan ikke si at t-banen er noe. Nei, men da blir det jo ny oljebanen. Ja, det var vel det. For der, det blir jo nye oljeplasser. De lager jo en sånn ny liten ring, da. Egentlig. Det var det det blir. Så det jo flere stasjoner som stengt nå. Et par uker, og så... Ja. Ja. Mellom Kalberg, synes jeg vel helt stengt, tror jeg. Ja, det buss på bane på en del strekninger min på øvnen. Ja. Du må gå på Tøyen og ta buss mellom Tøyen og Hovedet. Ja, det... Ser ting ut som det bor folk her. Det fordi busstoppen heter det, ikke sant? Det et midlertidig stopp med Vekkereveien, Vekkereveien og Vekkereveien. Buss 41 og 47 AB har kjørt en grunn av Vekkereveien. Ja, vi bare går ut der hvor bussen pleier å gå, så finner vi sikkert ut av det. I stedet var det ikke langt, så sitter Grineveien og Vekkereveien. Vi finner sikkert ut av det. Jeg tror ikke det. Det vil jeg tro. Jeg var innom dyrens hus og... Eller jobben dyrens hus og hjemover. Ja. Så skal jeg ikke katte sånn. Det er alltid en utgift til, da. Ja, ting koster. Det men det donasjoner, da, som dekker sånne ting. Ja, vi har en del donasjoner. Og... Litt tilskudd, da, tror jeg det. Ja, det sikkert sånn offentlig tilskudd, ja. Hvertfall noe. Men det stod ikke så lenge siden, nå var det ikke så lenge før de kunne kjøpe noen ting. Fordi kommunen ikke hadde ikke klart å bli den. Ja. Så
stå for et eller annet bygg. Ja, så bra på en måte da. At, ja. Det var lovende begynnelsen, og så gikk ja. Litt ut i sanden. Men hvis det løser seg med at de får kjøpt et eller annet, så jo det gull egentlig. Strengt at det beste. Ja. Det ikke så mange eplehager igjen. Nei. Og ja, altså hvis du vil, også vil bo nær offentlig transport og sånne ting, så ja. Da blir det som det blir. Det var da to små knøtt. Sånne bikkjer jeg ikke fan av, sånne helt små, men Anita, jeg traff en utrolig kul chihuahua i Sandefjord. Det kom en dame forbi, vi skulle gå tur 20-80 i Gokstadhaugen. Og så på veien så traff jeg en dame med en liten chihuahua. Men han var, også, han var liten i høyden, men han var skikkelig han var kraftig, altså han var skikkelig liten muskelplugg. Jeg har aldri sett en så tettbygd solid chihuahua før. Men det jeg mistet med, ja, det at de er veldig spinkle og pinglete. Du ser hvis du setter deg på hans dører, liksom han der. Han hadde du ikke klart å knarte på den måten. Han var en tettbygd liten kar. Ja, han var solid altså. Og det hun fortalte deg var at hun hadde fått han av datteren sin. Fordi datteren hadde kjøpt han med tanke på å bruke han i avl da. Men det gikk ikke, for han var for stor. Han var ikke, didn't conform to breed. Og rottene som står og bare skjelver av angst, eller hva det er, nervene ute på huden. Ja. Ikke sant? Ja, det er mange av de. Også, du åpenbart, du ser på det, de tåler ikke en skit. Det er helt ille. Men han var ikke sånn, han var, ja. Han har det jo bra med seg selv og sånn. Ja, han var skikkelig happy, men han kunne ikke avles på det, så hun hadde kjøpt en annen, så hadde hun gitt han til mora. Som ikke visste en dritt om hunder, det sa hun. Jeg vet ingenting om hunder, sa han. Det var en ærlig sak, men hun hadde lært seg mye da, for hun hadde særlig fortalt henne en gang hun hadde vært hos en venninne og hatt med han da. Og så hadde denne venninnen hadde en leieboer som hadde to bikkjer. Og det var noe blanding, det var blanding mellom schæfer og flat-coated retriever, tror jeg hun, det var det hun mente det var. Så de var ganske store da. Og de gikk og surret rundt i hagen. Vi satte noe ekstra på den. Jeg hørte en, men det kan ha vært nesten en spøk da, jeg vet ikke, men jeg hørte en sykemodell hvor brems var ekstra utstyr. Det kan ikke være en vits. Det skjønner jeg ikke. Det må ha vært en vits som noen prøvde å slå i meg en plate fordi jeg åpenbart ikke vet hva jeg snakker om. Men, altså, det kan jo ikke være lov. For det er ikke lov til å sykle på en sykkel. Det skal jo være en ja. Det eneste måtte være hvis det var en sånn ren banesykkel. Ja, en som du bruker på en sånn velodrom-ting. Ja. Mm. For da kan det være. Mm. Men hvis det er en sykkel som du skal sykle på gata, så er det jo ikke tillatt å sykle uten brems. Nei. Da får du jo bot hvis bremsen ikke funker. Mm. Så, ja. Den settes på. Så bare var det forbremsen? Ja, for ja pedalbrems har jeg også. Jeg liker det. Ikke ja. Bakbrems. Man har ikke syklet opp på veldig langt. Nei, det var en av de, ja, en av de kriteriene når jeg skulle kjøpe den sykkelen her nå, så var det at jeg måtte ha bakbrems. Mm. Så det snevret inn feltet for mulige purchases en god del, kan du si. Neste spørsmål, så var det jo sånne V-bremser også, som var vanlig å ikke skivebrems. Men nå har det blitt motsatt. Nå har alle sykler skivebrems. Ja, det er veldig annerledes enn da vi var unge. Forandrer seg. Nei, men på de siste 25 år da, for eksempel, så har det blitt sykler blitt helt annerledes. Ja, jeg mener jo at ikke nødvendigvis alt er til en forbedring. Jeg synes jo bagasjebrett på en sykkel er noe den må ha, på min del. Ja. Men det er jo veldig, nå er det uvanlig, når man ser nye sykler nå, så har de jo nesten aldri det. Mm. Du tenker på det? Mm. Men det var sykler med sykkingen, det var ikke behagelig. Nei. Det var ikke noe godt som det hele. Absolutt ikke. Da hadde jeg bare med kamera og egentlig noe drikke. Kanskje hvis sekken hadde vært stappfullt, så hadde den vært mer stabil, og da hadde det vært mer behagelig an på, men allikevel. Den var ikke så veldig tung, men den dro veldig på skuldrene og sånt. Ja, tenk å ha en kurv for deg, at du kan legge ned. Det er patentet, ass. Det er bare... Skal vi se noe helt sykt, en gang jeg tok... Det var enten denne banen, eller toeren. Jeg skulle ut i Bæren, skulle foreldre hente meg på Eiksmarka, eller... Østerås, et eller annet sted. Og da får du avsetning.
Hvem det som liksom tar en spritus og klatrer ut I T-banesporet og skriver på strømavtageren? Mm. Da har du... Har du ikke skjønt noe? Nei, da det et eller annet ganske grunnleggende du ikke har fått med. Det ikke på minste. Ja, det var bare... Og så at det var nettopp suicide det sto også, det var liksom... Og da virker det som det veldig gjennomtent. Ja, da virker det som noen har neste stasjon, lagt en plan. Smestad. Mm. Overgang, linje 2 til avløs. Nei, det var svart også. Det var meget svart. Mm. Men jeg hadde ikke hørt om noen grusomme ulykker på T-banen, så det hadde vel gått bra, men... Kan det jo fort gå som han der fyr som, det ville vel ikke gått så ille, men han hørte om han der 17-åringen som skulle tagge ned til hennes B-tag. Det sto, det var om natta, og det sto på stall, som de vil kanskje si. Og så var han, og det tror de fant ut fordi det var han en kamerat, og så hadde han tagget, de var på taket på taget da, på vogna, og så han hadde bare tagget en hel greie, sånn. Og så reiste han seg for å beskue verket. Så kom, ja. Nei, der det et veldig dumt sted å reise opp. Ja. For det jo koblet til, selv om det oppstallet for natta, så det jo fortsatt klart å kjøre, liksom. Og han fikk, nå husker jeg ikke hvor mange tusen volt det var, men det var jeg ikke få. Og det var såpass at når dette ble oppdaget, så måtte de DNA-teste for å finne ut om det var menneskelig vev. Så han ble ganske grundig gjennomstekt, for å si det mildt. Det var ikke lite, eller det? Men det jo ikke fått strøm I det. Ja, altså, det skal jo, det har jo vært så kjørt hele dagen, men det skal jo ut og kjøre klokka 7 I morgen tidlig. Ja, de tømmer jo ikke for strøm også. Nei, det jo koblet til. Ja. Det jo bare at det kjører ikke akkurat nå, men... Du kan liksom ikke ta strømmen I en pose, og så fylle på neste måned, og så... Vet du hva? Neste stasjon. Det var... Han en av de veldig få nordmenn som har blitt til den Darwin Award. Det ikke mange, jeg tror det bare fire eller noe, men han en av de. Sikkert en trøst for familien. Ja. Nei, jeg ville heller hatt levende unge og ikke noe Darwin Award for min del, men det var da ikke noe å velge på I den familiens tilfelle. Det må man vel ta det man får. Men samtidig, da har man, hvis ungen gjør noe så ufattelig dumt, da har man på et eller annet nivå mislykkes som foreldre, altså. Før du får 5000 watt, altså. Ja. Det som folk klager på, og det så kjipt å sitte I fengsel I Sri Lanka, liksom, fordi fengselen her for dårlig, og toalettet bare tullig gulv, og jeg deler celler med 40 andre som stjeler maten min og julemat hver dag, liksom. Gjør du det? Ja, oi, det var merkelig, da. Men altså, hvis du vil unngå en situasjon, så ikke reise til Sri Lanka og begå forbrytelser. Det liksom, hvor vanskelig kan det være? Det liksom han der ene fyren vi har I fengsel I Sri Lanka som driver og bitcher om dette. Han jo også dømt for, det jo sikkert derfor han har det slitt da, fordi han jo dømt for voldtekt av noen småunger. Og det ikke så ulogisk. Nei, de fleste klarer jo å unngå det. Ja. Det liksom... Det ganske mange som klarer å unngå det. Ja, brorparten av norske menn får til det uten problemer. Det liksom... Ja, det rart. Men noen må liksom få sånne ting forklart fra. Da går det som det går, liksom. Ja, altså, you make your bed, you lie in it. Ja. Det liksom ikke... Det du selv som bestemmer ikke I ditt på den måten. Ja, hvertfall når det gjelder ting som åpenbart forbryterske, som alle må skjønne at uansett hvilket land du reiser til, så ikke dette akseptabelt. Nei. Men du forventer at du blir sendt hjem til Norge til solen, eller liksom. Virker som noen har den tanken I hodet. Ja, det veldig mange av de her folka som... For eksempel blir tatt I Thailand, da. Der det jo så mange nødvendig som reiser til, så det mange som blir tatt for narkosmugling og sånn, og så blir de helt sjokkerte når norske myndigheter bare lar det sitte der. Men vi har ikke noen fangeutvekslingsavtale med Thailand. Mm. Det finnes ikke noen sånn avtale mellom Kongerike Norge og Kongerike Thailand, så på lista så ville jeg kanskje vurdert om jeg skulle begå narkosmuglingen I et annet land. Og særlig akkurat, det jo mange som smugler narkotika I Thailand, det må være sikkert lett å få tak I narkotika der, men samtidig så vet man jo, de har helt sinnssvake middelalder.